En dag, da reven satt foran hiet sitt og bladde i et album, kom den rettalede grisungen forbi. «Hva det for en bok?» spurte grisungen. «Det halefjærsamlingen min», sa reven stolt. «Se her, jeg har to stykker. Den ene til og med ganske sjelden.» Reven viste fram boka med halefjær. Det var fjær fra to forskjellige, høne og rar høne. «Høne og rar høne», sa grisungen. «Har du bare de to der? Den som heter rar høne ser forresten ut som vanlig skjærefjær.» Reven ble fornærmet. «Hvis du ikke syns at de noe fine, så trenger du ikke å se på dem», sa han, og lukket albumet. Grisungen angret seg med en gang. «Det en fin samling, men den kanskje ikke så stor. Du har plass til flere fjær, mener jeg.» Sant å si hadde grisungen rett. Albumet hadde veldig mange tomme sider. «Å samle halefjær en vanskelig hobby», klagde reven. «Du må ikke tro det at fuglene bare kommer bort til deg og gir deg en fjær.» Grisungen klødde seg litt på trynet. «Jeg så noen fugler i dag, ja, som hadde veldig fine halefjær.» «Hvor var det da?» spurte reven. «I den gamle eika, bort på jordet.» «Sitter de på de nederste greinene?» «De sitter både nederst og øverst og øverst og nederst. Sånn som de pleier å gjøre når de sitter i trær.» «Noen sitter altså nederst», mumlet reven. «Vent litt.» Reven forsvant inn i hiet sitt og kom ut igjen med ei pølseklype. «Hva det for noe?» «En klyper», sa reven. «En klyper som jeg fant nede ved bekken. Den sikkert til å fange fisk med. Man bare stikker ned i vannet, sånn. Og når fisken kommer forbi, så klyper hun fast.» Grisungen så på klyperen. Han syntes den så farlig ut. Men reven forklarte at en klyper var det beste redskap når man skulle samle halefjær. «Vi bare lurer oss fram i graset uten at fuglene ser det, og så napper vi til oss halefjær med klyperen», sa reven. «Det så lett som bare det.» «Du sa jo akkurat at det ikke var så lett å samle halefjær.» «Da hadde jeg ikke tenkt på det med klyperen enda. Hvis du har klyper, så det lett.» Reven og grisungen tok med seg klyperen og lusket av gårde. Fra skogkanten kunne de se at den gamle eika var full av fugler. «Hva slags fugler det egentlig?» «Trekkfugler», sa reven, «av alle slag.» Så ramset han opp for grisungen. Det var suppegjøk, snublefink, spøkefugl og russisk skjeggfugl. «De grå der, da?» spurte grisungen. «Hermegås», sa reven. «De ganske små og helt like. Da det hermegås. Men nå må du være stille, så de ikke oppdager oss.» De lurte seg litt nærmere. «Den lille som sitter i toppen, med tynne bein og lager pipelyder, da?» spurte grisungen. «Det pipestilken, det. Men den får vi nok ikke tak i, for den sitter for høyt. Dessuten så den veldig genert.» Snart var de så nær at de kunne høre hva fuglene snakket om. «Håper det ikke blir motvind over Skagerrak», sa snublefinken. «Nei takk, da legger jeg meg inn i fuglekasse på Sørlandet i vinter», svarte spøkefuglen. De russiske skjeggfuglene satt på nederste grein og ante fred og ingen fare. De hadde knallrøde halefjær. «En sånn rød en skulle du hatt», sa grisungen. Reven holdt pusten og løftet klyperen sakte opp.
I det samme kjente han noe som kravlet på snuten. Ei snutebille? Og så akkurat nå. Hasju! Nøys reven. Hasju! Skjeggfuglene flagret skremt med skjegget og spratt oppover i eika med skrik og skrål. Alle fuglene kikket ned på reven og grisungen. Reven gjemte klyperen på ryggen og smilte forsiktig. Så nikket han til grisungen at de skulle gå. De gikk stille tilbake igjen over jordet. Det hadde vært mislykket. Den dumme snutebilla hadde ødelagt alt sammen. Reven hakket irritert i grusen med klyperen.